Folkebiblioteket i Haugesund er nå med i en eksklusiv klubb. I dag ble biblioteket vernet for all fremtid. Altså, nå står Haugesund Folkebibliotek på en meget eksklusiv liste. Det er bare 5 biblioteker som er fredet i landet fra før. Så, og fredning betyr at noe er av nasjonal verdi, så denne bygningen er altså da rett og slett av betydning for hele landet. Jeg synes det er kjempestas, og jeg tror det er veldig viktig. Nå er jo jeg veldig opptatt av arkitekturen å bevare og ta vare på, men hvis det ikke bygger det var fred og det kommer en etter meg, så har helt andre syn på hvordan ting skal være og hva hyller og møbler som skal være her, og ikke da det var fred, så er det litt sånn, vi blir beskyttet mot oss selv. I juni åpner biblioteket etter langtidsrenovering. Bygget blir beskrevet som en arkitektonisk perle, og er den kjente arkitekten David Sandve sitt hovedverk. Ja, det er mange som tror at en bygning må være veldig gammel for å kunne bli fredet, men det, sånn er det ikke. Det vi er opptatt av og skal være opptatt av, er jo å ta vare på kulturarven vår, flotte bygninger, viktige bygninger, og også bygninger som er typiske for sin tid. Og dette er en veldig viktig bygning fra etterkrigstiden i Norge. Og her er det ikke bare skallet i seg selv som er fredet, men her er hyllene langs her. Selv det er på en måte fredet. Dette er spesialtegnede hyller av arkitekten, så dette er et helhetlig kunstverk fra det lille til det store. Men det er viktig å si det, at det betyr ikke at det blir osteklokke over denne bygningen. Det er veldig viktig at biblioteket får utvikle seg. Det vet jeg det er planer for, og dette finner vi løsninger på. Men så må man ta vare på de flotte verdiene som denne bygningen har, og som er til glede for hele Haugesund og for resten av landet. Biblioteket stod ferdig i 1967 og er fremdeles en viktig kulturinstitusjon i Haugesund. Det å oppholde seg i et sånt arkitektonisk verk som dette er, med den atmosfæren, det tror jeg er kjempeviktig i dag, hvor alt skal gå så fort. Du kommer inn der, så kjenner du at det er litt sånn dempet, og det tror jeg er kjempeviktig. Så ja, det er god plass å være.